Jeg føler at jeg kommer tettere på ledelsen. For meg handler det mye om arbeidsmiljøet. Jeg gleder meg til å gå på jobb. Det jeg synes er spesielt bra er muligheten til å kunne jobbe hjemmefra når det trengs. Det er godt tilrettelagt for faglig utvikling og for å holde seg oppdatert. Er du en som vil ha faglige utfordringer og vil dele din kompetanse, så bør du absolutt søke her.